igjen. Her er alle sammen venner, selv de du ikke kjenner. Ja, de vil gi deg en liten klem, og vips, før du vet det, har du fått en ny venn. Se, der kommer Snorkus, og ja, her kommer Poltus. Så klart de rykker ut, med sirena blink og trut for deg. Hør, nå kommer Ambus. Se, der flyr Jokoptus. Alle er på vei, de fikser i en føy. Dine venner hjelper deg. Når kan vi gå på byfesten, mamma? Ikke før maten til byfesten er klar. Vi har fått en stor ordre. Et lass med sjokolademuffins og så mange karamelleepler vi klarer. Å nei! Byfesten er den eneste dagen på et helt år som vi får en sjanse til å kjøre med utrykningskjøretøyene. Politibilen Poltus, brannbilen Snorkus og ambulansen. Vær så snill. Ok. Når dere er ferdig med karamelleeplene, kan dere møte vennene deres på byfesten. Greit. Mer vann, Alfie! Vi får deg snart blank og fin, Snorkus! Jeg fikk såpe i øynene! Lukk øynene, Snorkus! Ok, ferdig! Jeg lurer på om Poltus og Ambus blir like blanke og fine som meg! Neppe! Vi overstråler alle utrykningsenhetene i vennebyen i dag! For at dere passet Timba i dag morges. Bob og jeg hadde aldri fått vasket Poltus med Timba gående i veien. Se her da, din luring. Han vil ha mer, Tonje. Nei, det holder, Timba. Jeg vet at du liker sjokolademuffins mer enn noe annet i hele verden. Men sjokolade er ikke så bra for hunder. Kom igjen, Timba. Vi går og ser etter Poltus og Bobby. Se senere. Vi ses på byfesten. Det ser bra ut, Tina. Jeg blir blenda av bare å se det blanke karosseriet. Du kunne ikke tenkt deg å hjelpe til, Ted? Du klarer det utmerket selv. Latsabb. Du vil bare at Tina skulle gjøre hele jobben. Shh, Ambus. Vi er de første på byfesten. Det beviser bare hvor feil Snorkus og Ambus tar. De sier alltid at de er raskere enn meg. Men nå viste vi dem. Sett han, Poltus? Nei, Bobby. Hvor er det blitt av han? Jeg ringer Barney. Ikke noe problem, Bobby. Vi skal se etter Timba. Hei, Raff. Ja, Barney. Se etter politihunden Timba. Han har stukket av, og Tonje er engstelig. Skal bli, Barney. Jeg skal besky om hjelp og. Smart tenkt, Raff. Men hvorfor har Timba stukket av fra byfesten? Jeg vet ikke, Sky. Han går jo glipp av all moroa. Det er det siste eplet, mamma. Jeg håpet dere kunne ta med eplene til festen, men karamellen er fortsatt klissete. De stivner nok snart.
Dere kan ta med karamelleplene til festen, sammen med sjokolademuffinsene. Ok, dere kan dra. Ja! Takk, mamma! Ha det, pappa! Du, Barney, det høres ut som Ambus. Hei, San! Jeg fikk akkurat beskjed fra Bobby. Timba er forsvunnet. Hva? Han må ha stukket av! Dumt av han. Han går glipp av all morra på festen. Skynd deg. Kom bort hit. Ta en titt på dette. Ikke kom for sent til festen. Neida, vi kommer bort snart. Jeg må ta med karamelleplene. Hei, Paltus. Kan vi få sitte på? Er det noe galt, Tonje? Timba er borte. Her kommer den beste politimannen i byen. Wow! Jeg trenger ikke å kjøre rundt i politibilen, Poltus, for å vise hvor rask jeg er. Wee! Det lukter røyk! Snorkus og brannfolka. Men brannfolka og de andre utrykningsenhetene er på byfesten. Og i så fall så er dette en jobb for den modigste politimannen i Vennebyen. Kul! Fantastisk! Hva er den lyden? Spøkke meg. Jeg hører ingenting når sirenen min ruller. Og sjokolademuffins. Og de er ikke brent. Takket være meg. Få høre det en gang til, dere. En, to, tre, nå! Takk for turen, Elfi. Er du sikker på at ikke vi skviser deg? Dere skviser meg. Umulig. Se, Mia! Der er mamma og pappa. Ok, dere må ned igjen. Hold dere fast. Vi fant Timba. Han sitter i et tre. Ta det helt med ro. Elfi vet nøyaktig hva hun skal gjøre. Høyere, Barney. Og litt til venstre. Ikke vær redd, Timba. Jeg skal få deg trygt ned på et blunk. Kjempebra! Mamma, hvor er sjokolademuffinsene? Vi har lyst til å gi en til Timba. Han fortjener en godbit etter alt han har vært igjennom. Jeg glemte muffinsene i ovnen. Og de er nok svarte som kull allerede. Men hvis ovnen har stått på hele tiden, kan de ha begynt å brenne. Unna vei! Ho-ho-ho! Yeah! Se hva jeg har reddet! Ta-da! Sjokolademuffinsene! Tusen takk, Anna! Du er en helt! Hva skulle dere gjort uten meg? Det er nok en vel utført jobb i Vennebyen. Musikk
Hva er det for noe? Du høres felt ut. Ja, jeg hoster og er forkjølet rart. Å, stakkars deg. Hold deg varm og ta det med ro, Ski. Jeg skal prøve. Tonje, er det sikkert at det er greit at jeg drar på fisketur med Ted? Klart det er greit, Bobby. Jeg synes dere fortjener en tur som far og sønn. Vi får bare håpe at været holder seg like fint. Jeg trenger nok poltus til turen. Hva skal Tonje gjøre uten en politibil, Bobby? Hvis jeg må ha sted i full fart, så kan apa kjøre meg på spark. Og Ski er jo alltid her og kan plukke opp alle nødanrop. Og så har jeg jo selvfølgelig Timba. Så jeg tror nok vi skal overleve en dag uten deg, Bobby. Du har jobbet i opplæringstiden din, Ted. En dag med faren din vil bare gjøre deg godt. Jeg liker ikke å overlate deg til deg selv, Tina. Ikke tenk på det, Ted. Bare dra og kos dere. Jeg liker å være ut ved havet. Ja, jeg liker å være ut ved sjøen. Ha det! God tur! Tonje! Uff da, du høres ikke helt bra ut, Ski. Det er trafikkork, Morten. Trafikk hva, Ski? Trafikkork! Ikke snakk mer, Ski. Jeg skal ringe til sykehuset. Tina, dette er Tonje. Kan du komme bort og ta en titt på Ski? Jeg tror ikke hun er helt frisk. Finn ballen, Timba. Ta den! Vennebyen politistasjon. Hallo, det er alvorlig trafikkork på hovedveien et stykke utenfor sentrum av Vennebyen. Ok, takk for at du melder fra. Jeg drar bort med en gang. Beklager, Ski. Var det det du ville si meg da du mistet stemmen? Jeg har snakket med Tina, og hun kommer snart med noe medisin til deg, Ski. Apa? Kan du høre meg, apa? Bare slapp av, Tonje. Jeg kan ta meg av politistasjonen, mens du tar deg av trafikkorken. Yes! Jeg er blitt sjef! Ok, Timba. La oss få Vennebytrafikken i bevegelse. Dette er livet, Ted. Ja, det kan du skrive, pappa. Hvis Bobby og Ted ikke er tilbake snart, så kan de få ordentlige problemer. Ha! Dette er drømmejobben! Bare sitte her og vente på telefonen. Vennebyen politistasjon. Du snakker med Apa. Hva gjelder det? Apa, du må få sendt en nødmelding til Tonje. Si ifra at tidevannet er på vei inn, og jeg finner ikke Ted og Bobby. Skal bli, Poltus. Jeg er sjefen. Oi, oi, oi. Hei, Ski. Du høres forferdelig ut. Jeg føler meg elendig. Jeg er sjefen. Jeg drar bort til sykehuset med en gang og skaffer deg noe medisin, Ski. Det var nesten. Si til Tonje at Poltus kom med en melding. Tidevannet kommer inn, og han leter etter Ted og Bobby. Ok? Hva skal vi gjøre, pappa? Jeg har ikke peiling, Ted. Ser ut til at vi bokstavlig talt er strandet her. Hei, Tina. Ski har mistet stemmen, og hun hoster hele tiden. Ingen fare, apa. Jeg er på vei bort til politistasjonen med medisin til henne. Hvordan vet du at hun er syk? Tonje ringte meg i stad. Skynd deg, Tina. Ski er i elendig form. Hei, jeg er sjefen, og jeg synes at vi fortjener en pause.
Hva synes du om en tur til stranda, Spark? Ambus, så hyggelig å se deg. Men hvor er Tina? Hun tar en titt på ski. Uff, håper hun blir bedre snart. Hvordan skal vi greie oss uten ski i tårnet? Hun passer jo på alle oss her i Vennebyen. Hei, Tonje. Hei, Tina. Hvordan går det med ski? Hun har høy temperatur og er febersyk. Jeg har sagt at hun må hvile stemmen. Tonje! Paltus leit etter Bobby! Tidevann! Hvis ikke du hviler ski, blir du bare mer og mer syk. Jeg har et nødanrop til brannvesenet. Kom inn, Barney. Kan du høre meg, Barney? Takk for at du kom så fort, Barney. Jeg håper bare det ikke er for sent, Tonje. Og se, pappa! Poltus kommer for å redde oss! Poltus! Helten min! Fort nå! Hopp ombord før vannet stiger enda høyere! Åh, takk, Poltus! Åh, takk, Poltus! Du klarer det, Poltus! Kom igjen, du klarer det! Hei, apa! Har du fått gitt beskjed til Tonje som jeg sa du skulle gjøre, apa? Ikke akkurat, men jeg har bedt Ski si fra til Tonje når hun ser henne. Åh, apa. Poltus sin radio er under vann, så vi får ikke ringt ut. Kan vi stole på at du får gitt en beskjed til Tonje, apa? Ja. Si at vi trenger hjelp til å få Poltus løs fra stranda før tidevannet kommer. Dere trenger hjelp til å få Poltus løs fra stranda før tidevannet kommer. Jeg har det, Bobby. Ikke skuff oss igjen, apa. Tonje! Jeg har en beskjed til deg! Ja, det hadde du for en stund siden nå, apa. Men den leverte du jo aldri. Jeg beklager, Tonje, men jeg gjør det godt igjen nå. Poltus står fast på stranda mens tidevannet er på vei. Han trenger hjelp med en gang. Vi er på vei dit nå. Kom, bli med. Vi trenger sikkert hjelp av deg. Ok, dere. Opp med farta. Hold godt fast, Alfie. Kast slepetauet til Poltus, Alfie. Ha deg. Dra de opp, Snorkus. Kom igjen, Poltus. Nå! Ja! Dra, Snorkus, dra! Takk for at du reddet oss, Snorkus. Gjorde bare jobben min, Ted. Ha det, pappa. Vi får dra på fisketur en annen gang. Ja, men neste gang drar vi mens det er lavvann, gutt. Kan du vikle dette skjerfet rundt halsen til Ski? Og gi henne en varmeflaske når hun legger seg? Selvfølgelig kan jeg det, Tina. Tusen takk. Åh, jeg føler meg mye bedre. Tina sitt ullskjerf er så deilig og varmt. Jammen mange folk til å være en rolig turdag i Vennebyen. Rockemysteriet. Jeg vet ikke, men jeg synes ikke dette er musikk. Det er jo bare en masse bråk, ingen melodi og tekst. Hva sa du, Snorkus? Jeg sa, glem det. I dette skramlet kan jo ingen høre meg. Vel, vi får gjøre oss klare. Det høres ut som om konserten er slutt. Var ikke det en kul konsert? Ja, men nå skulle jo du vært på vakt, apa. Ja, visst. Kom igjen, alle sammen. Ingen dytting. Kom igjen.
God morgen, Tonje. Poltus. Ja, og god morgen til deg også, Timba. Åh, vet du, Tonje, ørene mine fungerer fortsatt dårlig etter konserten i går. Au! Ai! Au! Au! Apa! Åh, du stod. Apa! Er det noe i veien, Bobby? Ja, det er det. Du! Hva i all verden er det du spiller på? Gitar. Jeg skal bli rockestjerne. Jeg trodde du heller ville gå gradene helt til du ble en politiinspektør. Bobby, vi har fått melding om skader på brandstasjonen. Kanskje hærverk. Jeg tar Poltus og... Nei, nei. Apa kan ta saken. Ikke sant, Apa? I farta! Vi må se på den sirenen din, Skutt. Den rocker ikke helt. Hei, Elfi. Jeg hører det har vært problemer her. Noen som har gjort hærverk. Nei, ikke hærverk. Det var Snorkus. Han rygget inn i garasjen litt fort, og da skulle han ikke ha gjort. Det hadde noe å gjøre med det forferdelige bråket vi hørte. Bråk? Hvilket bråk? Men hørte du det ikke? Det var grusomt. Høgt og skranglete. Lure på hva som lagde det. Det hørtes litt ut som en gitar. Ja vel. Men hvis det ikke er noe jeg kan gjøre her, så sier jeg adjø. Adjø! Ja. Adjø! Jeg oppklarte saken ganske raskt. Det var slett ikke hærverk. Det var bare Snorkus som tullet seg litt. Men så bra. Så, nå er det tilbake til gitaren. Rock'n'roll! Gitaren min! Den har blitt stjålet. Nei! Hjelp! Politi! Politi! Vent. Jeg er jo politi. Og jeg skal santen meg komme til bunns i dette. Skal vi se. Hva er det første man må gjøre på et åsted? Se etter spor. Aha! Noen sandkorn. Det ser ut som de kommer fra stranden. Kanskje jeg finner flere spor der. Kom igjen, Skutt. Vi har et mysterium å løse. Apa! Hei, det er Apa! Hei, Apa! Vi bygger et sandslott. Ja, jeg kan se det. Det kommer til å bli megafint, for jeg er den beste sandslottbyggeren i verden. Hvor lenge har du bygget på dette sandslottet, Jumpy? Ikke lenge, men det skal bli svært. Men har du sett noen mistenkelige fyrer eller skurker her i dag? Nei, vi gikk hit for å slippe unna det forferdelige bråket. Noen prøvde å spille gitar. Det var grusomt! Ja, apropos den gitaren, så du... Om jeg kunne spille gitar, ville jeg spilt mye bedre enn det der. Jeg ville vært den beste gitaristen i hele verden, hvis jeg kunne spille. Og hva med dere to, da? Vel, faktisk. Så vi noen som oppførte seg snodig? Hvordan så de ut, da? Jeg fikk ikke sett ham skikkelig, Apa. Ikke jeg heller. Han lusket der borte. Bare en liten stund. Nei, dette er jo bare litt tang. Skal vi se. Dette er ikke vanlig tang. Det er sjøgress fra Venneparken. Stakkars lille deg. Ja, jeg tror hun har brukket vingen. Tina! Ted! Hei, Apa. Jeg er på leting etter en gitartyv, og sporene leder denne veien. Gitartyv, hæ? Vel, jeg håper tyven hvem han nå er, stjeler den vi hørte før i dag. For et leven. Ja.
Har du sett noe mistenkelig mens du har vært her i parken i dag? Når du nevner det, så jeg faktisk noen mellom buskene der. Han løp sin vei akkurat da vi kom. Interessant. Noen taurester. En definitiv odør av dieselolje, sjø og... fisk. Komplottet blir større. Den du så må ha kommet nede fra havnen. Disse taurestene forteller meg det. Jeg skal fange denne tyven. God morgen, Båthus. Jeg holder på med en viktig etterforskning. Har du lagt merke til noe utenom det vanlige her i dag? Nei. Vel, bortsett fra den forferdelige støyen tidligere i dag, hørtes det som noen prøvde å kjøre en gitar gjennom en kvern. Ja. Jo, jeg... Og det var forresten en ting. Ja? Jeg så noen borte ved oljetønnene der for en stund siden. Jeg vet ikke hvem det var, men han så mystiske ut. Takk, Båthus. Og denne personen, han hadde ikke en hund med seg, vel? Jeg tror ikke det, nei. Og likevel finnes det hundehår her. Og hvis jeg ikke tar mye feil, tilhører de Timba. Hei, apa! Senere, Båthus. Jeg tror jeg har kommet til bunns i saken om den forsvunnede... gitaren? Gitaren min! Jaså, så det var du som gjorde det? Nei, apa. Det var meg. Du? Politisjefen? En gitartyv? På en måte, apa. Jeg la sporene der til deg. Og du fulgte dem som en ekte profesjonell. Jeg kunne ikke klart det bedre selv. Men, hva? Hvorfor? Jeg ville bare vise deg hvor god detektiv du er. Du er mye bedre til å følge spor enn du er til å spille gitar. Ja, jeg har vel kanskje et stykke igjen før jeg kan kalle meg en ordentlig rockestjerne. Og jeg må jo si, vel, jeg likte å være detektiv. Det var gøy. Men visste alle om hemmeligheten? Ja, de var ikke så begeistret for gitarspillet ditt de heller. Ja, jeg vet det. Du er kanskje ikke en stor gitarrist, apa. Men som politimann er du en stjerne. Apa, går du og leverer gitaren tilbake til butikken? Nei! Jeg skal øve! Jeg skal bli like god gitarrist som jeg er detektiv!